Hvorfor er vi her? Hvordan er vi blitt 5 millioner mennesker og over det som bor i dette lille land langt mot nord? For å begynne med meg, hvorfor er jeg her? Jeg er født i 1966. Faren min heter Gunnar Aja, mor til Liv Meldal. Hun ble født i Namsos i 1925, han i Holmestrand i 1926. Men hvorfor er de her igjen? Jeg kunne jo gjort som en del menn med 40-årskrise, begynt med slektsgransking. Men i stedet så tok jeg en gentest, for jeg ville gå grundigere til verks. Og den viste noe interessant. Fordi hvis vi ser til høyre her, så er X-kromosomet, det har vi alle. Ikke sant? Men noen av oss, halvparten av oss, har også den lille deformerte klumpen til venstre der, som er Y-kromosomet, som gjør oss teknisk sett til menn. Og dette her har jeg arvet i helhet fra min far, som igjen har fått det fra sin far, som igjen har fått det fra sin far, helt tilbake til en mann som kom ut fra Afrika for 50 000 år siden. Og det er nå det begynner å bli interessant, fordi dette Y-kromosomet, det muterer seg med jevne mellomrom, så nå kan vi faktisk følge min forfar og hans folk fra de gikk ut av Afrika. Se her nå. Her kommer de ut fra Afrika for 50 000 år siden, går opp langt Midtøsten. Her for første gang så ser vi det i Kroatia for 35 000 år siden. Vi vet også at min forfars forfar var 22 000 år siden i Frankrike. Og så, 11 000 år før Kristus, så kommer min forfar og hans folk til Norge. Og vi skal jo til 5 millioner, så hvor mange er vi i Norge på denne tiden? Altså, folk lever jo ved kysten. De finner det de kan spise, det samler de, jakter og sånne ting. Så på dette tidspunktet så trenger hver person 5 ganger 5 kilometer for å overleve. Så det betyr at et område på størrelse med Rogaland kan ikke fø mer enn 300 mennesker. Som igjen betyr at vi på dette tidspunktet ikke er mer enn 1200 nordmenn. Og etter hvert som isen trekker seg tilbake og det blir litt varme, så blir vi flere. 6000 år før Kristus, så er folketallet fordoblet. Men så skjer det noe utenfor vår kontroll, som det jo ofte gjør. Smeltevann fra Nordsjøen får den engelske kanal til å åpne seg. Dermed kommer Golfstrømmen inn. Det blir varmere, det blir mer planter, mer dyr, og dermed mer mat selvfølgelig, og dermed så stiger befolkningen igjen. Fra nå, ca. 2500, så går det opp til det dobbelte nesten, 3000 år før Kristus, og nå skjer det ting, fordi i min gentest så har vi en liten del av cellen som heter mitokondrien. Dere har lært om det på skolen. Det er energiprodusenten i cellen. Den har sin egen DNA, som vi alle har fått fra sin mor. Jeg har fått fra min mor, som vi har fått fra sin mor, og hun til sin mor igjen, og hun til sin mor, til en dame som sammen med en del andre folk kom ut av Afrika, også hun, for 50 000 år siden. Men det min gentest viser, at min formors folk, de dro ikke vestover, de dro inn i Syria, området der, og der utviklet de et knep. Et knep som skal få stor betydning. For du, hun tar med seg dette knepet sammen med sine folk nordover, nord for Svarthavet, gjennom Europa. Og 3000 år før Kristus så kommer hun til Norge med dette nye knep som skal forandre Norge for alltid. Fordi min forfar og hans steinalderfolk, de jaktet, fant det de spiste i naturen. Min formor og hennes folk kan lage sin egen mat. Her kommer landbruket! Yes! Og nå skjer det ting. Nå trenger nemlig ikke folk lenger bo ved kysten. De kan bo inn i landet. Norge kan fø mye flere mennesker. Og dermed så er vi godt i gang. Da stiger folketallet. Følg med nå. 3000 år før Kristus. Se hvordan det stiger. Oi, oi, oi. Se på dette her. Der er det jernalder, bransjealder. Og der er det vikingetid. En del drar ut. Men se hvor mange vi blir. År 1200 så er vi blitt 250 000. Yes. Og nå, dette er gode tider for Norge. Tidlig middelalder. Norge er blitt en stor maksimvoks i 250 000, og 1348 er vi blitt 350 000 mennesker her! Det er kjempebra! Nå er vi på vei! Vent nå litt. 1348. Kristin Skogen Lund, dette burde vite. Det er helt riktig, Svartedauden. Det kom et skip til Bjørgvin i 1349. Svartedauden, 60% av befolkningen dør. 200 000 dør. Vi har bare 150 000 mennesker plutselig. Se på dette her, se på dette fallet.
Og så 1300- og 1400-tallet, ny pest, og så slutter kvinnen å amme, de tror det usunt, så vi blir ikke flere. Se på 1500-tallet, vi ikke på 1348 engang. Og så endelig så begynner det å stige, vi skjønner hvordan pest smitter, kvinner begynner å amme barna sine, vi får sagbruk, vi får bergverk, og se her nå på 1700-tallet, så vi er kommet opp i nesten 600.000. Men nå begynner det å bli gøy, fordi de tallene jeg har hatt så langt, det historikernes gjetninger. Men for første gang nå, i 1735, så begynner folketellingene! Nerdenes kronår. Og nå vil jeg at dere skal følge med. Se her. Nå har vi ca. 616.000 nordmenn. Det dette tallet her som viktig, ikke sant? Hvor mange dør, og hvor mange blir født. Vi vil jo at det skal bli født flere enn det dør. Ok? Så nå skal vi se på 1700-tallet hvordan dette utvikler seg. Følg med på den der født og døden nå. 1700-tallet her. Å, pest og uår i 1745! Men så stiger det. Se flere født enn døde hele tiden. Og så går det oppover. Og så ny pest og uår i 1773. Men så går det oppover. Se på dette her da! Hæ? Dette er tøffe tider selvfølgelig. Enorm spedbarnsdødelighet. 4 av 10 barn dør før det er ett år. 4 av 10 barn, tenk på det. Og på 1800-tallet, hvis vi går dit nå, så vil jeg at du skal følge på et nytt tall. Det der prosent befolkningsvekst, det det vi er opptatt av, ikke sant? Følg med på det nå på 1800-tallet. Først så går det ganske bra, det stiger, og 0,8%, 0,73, og så går det ned igjen i 1809! Det blir 0,78% færre! Kristin! Det lov å spørre de... Terje Wigen, sier Erna det. Det helt riktig. Danmark, Norge i allianse med Napoleon. England innleder blokade. Da får vi ikke korn, og når det da attpå til blir uår, så dør, prøv å gjette, 12 000 nordmenn av sult. 12 000 nordmenn dør av sult i 1809. Men så får vi selvstendighet. Napoleon faller, det går oppover igjen. Se på den stigningen her da! 1,8, 1,2, 1,3, 1,4. Vi er den hurtigste voksende befolkning i Europa, og i 1823, mine damer og herrer, så når vi 1 million nordmenn! Yes! Hæ? Tatt noen tusen år, vi nærmer oss. Så blir jo spørsmålet, hvorfor stiger det så voldsomt denne tiden? Hva det er en grunn til at det går så veldig bra med Norge på denne tiden? Og det svaret her har jeg her. Det Poteten gir oss C-vitamin, gir oss kalorier. Her, Kristin. Og dermed så vokser den norske befolkningen. Nå dør bare 1 av 10 barn. Det ikke dette bra, se her. Industrialisering. Se på Norges vekst, det går oppover. Oi, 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 1,3%, 0,4. Nei, hva skjer nå? Nei! Det går ned igjen. Amerika, sier du, det har blitt så mange folk nå, det ikke nok jobb, det ikke nok jord. Folk utvandrer til Amerika. Vi mister 1 million nordmenn. Hadde ikke vært for at de dro, så hadde vi i dag vært 8 millioner. Men allikevel, år 1891, så runder vi da 2 millioner. Og nå det nytt her i sjøen, fordi kvinnen har tidligere født 4-5 barn. Nå utover her føder de færre og færre barn på 30-tallet. Så føder de sitt bare 1,9 barn, men allikevel. Folk lever lenger, så vi blir flere. Og i 1945... Mine damer og herrer, da går det norske folk bananas. Alle de på bildet har sammen med hverandre. Fordi i 1946, prøv å gjett, bare prøv å gjett hvor mange som ble født i 1946, Erna. Par og 70.000. Din luring, du. I 1946 så blir det født. Mine damer og herrer, 70.727, veldig bra, Erna! Veldig bra. Dette det største årskullet. Noen gang det noen født i 46 her? Ja, det de minst uvanlige folka i Norge. Og så kommer etterkrigstiden, ny optimisme. Damene får nesten 3 barn i sitt. Og se, nå skjer det store ting. Jeg blir født, oljen blir funnet. Og i 75 runder vi 4 millioner, dette ser bra ut. Nei! Hva skjer nå? Se på 79, der det flater ut 0,28% vekst. Og det selvfølgelig den forbannede kvinnefrigjøringa. Det P-pille. Og dette går jo ikke, det ser vi jo. Se her, hvis vi fortsetter sånn. Vi går jo ikke dette, vi kommer ikke opp til 5 millioner. Der!
Bare kjør den dumme grafen. Nyttig jo ikke likevel. Disney-musikk. Hva skjer? Det stiger igjen. Det ser på 1,3 vekst. Hva er det nå da? Hva er det nå da, Kristin? Ja, EU arbeids av muren falt i 89. EU utvides, og dermed så trenger vi arbeidskraft. Vi får arbeidsinnvandring, og vi stiger opp. Og se her nå. 2007, 2008, 2009. I 2012 så blir vi 5 millioner! Og så, dermed mine damer og herrer, har vi faktisk endt opp med i dag, i 2015, å bli 5.168.217. For en reise det har vært. En applaus til alle våre formødre og forfedre som overlevde pest. Pest og sult. For en jobb de har gjort. Dine forfedre, Håkon, de hadde jo nok mat hele veien, så de klarte seg bra hele veien. Men nå, sånn kom vi hit. Men det er ikke slutt ennå. For i dag skal det handle om fremtiden. Se på dette her.